historien om Knut Dahle har alltid fascinert. Og når vi kom til det punktet at nå er landskapleiket tinn, så hadde jeg og Johan lyst til å prøve å markere akkurat den historien. Og ifølge noen så blir det som jeg nå gjør, det er aldri gjort før. Fordi at de fleste de har hørt slottene til Knut, slik som de spiller, for jeg gjør meg jo ennå. Og mange har hørt Opus 72, som er Edvard Grieg sin tolkning til notene til Halvorsen. Men veldig få har hørt notene til Halvorsen spille på fiolin. For han var fiolinist. Og det er det som er spesielt her nå. Alt er spesielt. Alt er helt topp. Jeg har lyst til at jeg tar imot nå, alle sammen. Vi venter med applausen til slutt. Dette blir tatt opp. Men da kan det gyve løs med hendene. Jeg vil ha fram Håvard Gimse på piano. Så vi har Ragnhild Hemsing på fiolin. Hun er fra Valdres, så hun legger litt Valdres-tak inn i Johan Halvorsens tolkning. Så dette blir helt topp. Så skal vi ha en tuddøl som heter Knut Buen. Så skal vi ha Lars Ingar Meier Fjell. Og så til slutt så skal vi ha Joa Lurås. Og så skal vi ha tre jenter fram her. Nå kan det komme. Det er Helle Lurås Lilleland. Så er det Guro Gunnleksrud. Og Malin Røsland Skorberg. Og da skal jeg bare si vær så god, så gjenger jeg ned og setter meg, og så gleder jeg meg. Så skal du spøle, du brynnjuve Norsson. Så skal du spøle, du brynnjuve Norsson. Så skal du spøle, du brynnjuve Norsson. Når du kommer hjem til kjering og bong, Nordafen uten, der finner du stuten din. Trallar i rammar i rurar i då, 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 trallar i dig i sirulla i rullar i rullar i dig i sirulla i rullar. I reitam då surra i rullar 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 i reitam då. Dale i Vestfjordalen, Tinn. 8. april 1888. Herr Grieg. Da jeg er en eldre nasjonal hardangerfiolinist og har lært nøyaktig å spille efter de gamle gode spillemennene, Møllergutten, Håvard Gibøen og Hans Hellås fra Bø, har jeg i lengre tid grublet over om det ikke kan blive spilt efter noter og ikke blive begravet med kunstneren. Derfor drister jeg meg til å tilsende dem nogle linjer, da jeg av bladene og avisene har hørt at de er vårt lands største musikanter, om de skulle ha interesse for den ting. Jeg har stor yndest til vakker musikk, like som jeg er av musikalsk slekt. Jeg begynte å spille fiolin da jeg var 10 år, og fikk undervisning av min bestefar, Knut Synstøl. Senere besøkte jeg disse musikkspillemennene, og de skaffet meg med egen hodebrydning, så jeg mange gang på mine ski tilbake lagde 6 mil for å få hvert eneste fingertak. Det som nyere er ikke til å kjenne igjen. Kristian Sukhov fra Bergen besøkte også Møllergutten og Håvard Gibøen, og han reiste ikke for intet.
Han spilte springer og halling, så det var rart at høre, og det efter noter. Så det har jeg erfaring for. Håvard Gibben, som jeg mest har lært av, stod utvildet nærmest Møldergutten i musikkens kunst. Det har han selv erklæret. Og like så var de sammen for det meste like fra smågudalderen. Jeg får for denne gang slutte min ufullkomne skrivelse, for jeg kan ikke med ord gjengi meningen som jeg ville, men jeg håper de forstår meg likevel. Og så avslutter han med, vil de være av den godhet å begjære meg et brev, og tillige med underretning om de eller noen annen skulle ha interesse for noe sådant. Svar venter jeg med lengsel. Hilsen med aktelse. Ærbødigst, Knut Johannessen Dale. Da skal vi høre Haugalotten, og Knut drar den i gang.